Hvordan har du det nå, Kolbjørn? Nei, det kan jeg jo tenke seg til selv. Det var jo ikke noe spesielt opptur akkurat, men that's the name of the game. Enkelte ganger så vinner jo, andre ganger så taper jeg. Det var... Nei, det var... Jeg sa det, det ble et løp om den som får den riktige resen, og når du bruker opp speeden sånn som vi måtte gjøre der, så kan det da bli de sure i bena til slutt. Så det, ja, men jeg fikk et FaceTime, fikk et fantastisk bra løp, og beste hesten vant, og det ikke noe annet med det, men... Det er klart at det løp på posisjonen, og de vant på posisjon. Ferdig. Stort å være med uansett, selvfølgelig. Kjempebra å være med dere. Her er en drøm. Det er liksom 40-50 000 som er, og du har jo trua hele veien, og så avgjøres det på 2 minutter. Da. Så det er en fantastisk opplevelse uansett.